til rådighet her er dette jordet her, som er 7 mål, tror jeg. Og så har vi den gartnerboligen. Og hvor lenge har de holdt på her? Vi begynte nå til pinse. Det var ingenting her før i år? Nei. Det har ligget brakk siden 60-tallet. Det er imponerende. Det var en gruppe mennesker som var aktive her. Altså, Natur videregående har vært så vidt innom. I fjor hadde de en eksamensoppgave hvor de lagde små parseller midt ut på jordet her. Ja. Og så var det noen lokale folk som tok over de parsellene og stelte dem gjennom sommeren og høsta dem. Og liksom var litt sånn initiativtakere til å få til noe her. Og så har jo museet ønsket seg at det skal skje noe her. Ja. Så vi ble spurt da, om vi kunne se om vi kunne putte en rakett i rumpa på dette stedet. Ja. Det er mange ting man fremdeles kan gjøre her. Absolutt. Men i år er det veldig fint. Altså, det har vært mye folk og jobba. Og... Så her, dette er kanskje Norges eldste drivhus. Det er noe som er... Ja, vinkastet. Det bor en vindrue der inne. Så hyggelig. Det har jeg også selvfølgelig i drivhuset mitt. Den er ganske liten da. Men tenk at du skal først skal bygge drivhus, så vil jeg ha bygd den litt lenger. Ja, men hvis vi får ordentlig glass og så får lufting, så kan vi bruke det til oppa. Ja, kult. Og så få på glass, men da kan de få sånn bulletproof. Ja. Fordi det detter til ned fra trærne som tar vanlig glass. Og det her var egentlig boligen til gartneren før. Ja. Og der var det også drivhus. Ja, der, på denne siden der det nå er peisestue. Riktig. Der var det drivhus. Ok, mye plass de fikk da. Nei. En ganske liten hus sammenlignet med den der. Der bodde sjefen der. Ja. Mathisen. Ja. Ja. Godseier Mathisen. Må ha vært en av Norges største gårder, det. Ja. De hadde helt opp til Hurdal og Eidsvollverk. Ja, dette var sommerstedet, liksom. Det var her familien bodde mye om sommerne. Og i perioder så hadde de også bodd her. Det står masse sånn riktig historie. Jeg har sett det på det. Det var litt stilig å se at Grønlandstorg egentlig het Kutorget før. Ja. Så de leverte ferskmelk til store deler av Oslo og kuer helt ned til Kutorget der. Ja. Det er mye historie her som man... Ja. Men altså, det har ligget i brakk siden... Jeg har kjørt buss forbi der siden 69. Ja. Og det har sett makant ut i alle de årene. Det har kanskje blitt slått eller beita ned av og til. Ja. Og det er hardt og kompakt, men det var liksom brunere i det øverste laget enn vi hadde fryktet. Men det er leire, da. Så vi har brukt avispapir, kompostjord, flis... Og det vi har fått tak i av kumøk og hestemøk og granulert hønsegjødsel og litt kalk. Og så er det som er oppover her, det er det de aktive har satt i gang, som da er Linderud Andelslandbruk. Og som har vært veldig aktive og vært her mye og gjort alt det her omtrent. Og nå også ansatt egen gartner. Mange andeler er det her? 60. De hadde dugnad i går og var masse folk, sier han. Her er det også sånn... Edible City Network penger, og de er veldig på at man skal ha en eller annen forretningsidé, og de vil ha flere aktører, og ja. Så i sommer så har vi hatt sommerjobb for ungdom fra to bydeler. Mm-hmm. Sånn 3-4 stykker som får 3 uker av gangen. Nice. Pluss at de som jeg kaller for barna til Helene, som er en sånn gruppe som jobber ned på nabolagshager med innovasjon og placemaking og sånn. De har jobbet mye med placemaking her, altså med å lage dette til et møtested. Så det er de som har drivet og møblert med halmballer, og de har satt opp et par sånne samlinger, fester med mat og... Ja, her er litt sånn møteplass. Det er nesten som en sånn engelsk walled garden, fordi du har liksom det bygd opp på den ene siden i hvert fall, der det er vei, så der er det beskyttet mot vind. Og så er det disse svære trærne. Den er freda, linnealléen, så vi har ikke lov å gå innenfor der grenene på linnen. Og den siste biten skal sås til bare med frø. Ja. Og så skal de se hvordan, altså, se på etableringen og over tid. Og, ja. Og så er det ei jente som har startet et firma som heter Markblomst. Hun har fått 250 kvadrat, tror jeg, til å prøve det ut her. Ja, det er snittblomst, altså hun dekorerer til brylluper og begravelser og fester og selger buketter og sånn. Det er liksom i hvert fall det hun har tenkt å gjøre på sikt. Og så er gruten inne, for gruten holder jo til nede på Vollebekk-fabrikken og dyrker sopp i kaffegrut. Og så har de da, når de har dyrket sopp i kaffegrut inni de konteinerne, så står de igjen med et restprodukt som de tester ut her om det går an å dyrke videre i det, eller om det kan brukes som kompost, eller ja. Så kanskje det blir litt soppfokus her også, da? Ja. Nei, så de har, og de har hatt noen workshops.
der oppe med de hvite bøttene, der har de hatt en workshop. Og så det noe som kaller seg for bydelsmødre, som organisert gjennom bydelen lokalt her, og som også har noen dyrkingsfelt her nede, hvor de får prøve seg litt. Og så har vi onkel Troll, som Kasja. Og Kasja har fått jobb, 50% jobb som gartner i det historiske anlegget. Sånn at vi på en måte representert her hele Green Team. Nice. Ja. Men onkel Troll et firma som hun har sammen med mannen sin, som stort sett driver med ville vekster som mat, og lager produkter og selger på markeder og på rekoringer og sånn. Stilig. Og så har vi også rekoring her, ja. Bjerke rekoring. Det her der, ja? Ja. Hvor mange happy helpers har dere her da? Ja, han har 60 stykker da. 60 hjelpere, ja. Ja, for det jo andelene. Ja, så alle kommer. Det en sånn andelsgård hvor folk kan komme og bidra, ja. Ja, de har dugnad. Veldig bra. Ja. Altså, de forplikter seg til 12 timer dugnad i året, tror jeg. Jeg var med helt på begynnelsen på planleggingen av dette her. Og liksom hva slags materialer vi hadde tilgang på for å bruke som dekkmaterialer og sånn. For når du skal ha så store mengder, så må du ha noe som ikke koster all verden, og som kommer i lass. Det det. Altså, vi bruker Oslo-komposten, og så bruker vi kompostjord fra Øras. Ja, det bruker jeg også. Ja. Det bra. Ja. Og så det et trepleiefirma som kommer med flis. Ja, det har gått med litt flis her, altså. Der har vi søtpotet, det har jeg aldri prøvd før. Stilig, det fra The Haas? Eller? Ja, det fra The Haas. Nice. Her onkel Troll, og hun har lyst til å prøve seg å dyrke ramsløk. Åh, så bra! Men så snakket vi litt med Kristina og sånn, så Kristina mener det for mye sol, men så sier hun, ja, men jeg kan bare ha dekk over, eller duk over. Det kan du gjøre, eller så kan du prøve seiersløk, som en av de fem fra frø til fat. Ja, det var det vi også tenkte. For den tåler og den ved siden av, altså onkel Troll den biten, den har jeg holdt av til kvann. Nice. Så her tenkte jeg, her kan jeg bare putte bulbiller nedi, vet du. Den fikk jeg gjort i går, de to ferdige. Og så får vi bare ta det etter hvert som jeg har kapasitet og folk til å hjelpe meg å kjøre trillebår. Og det som så fint da, at her får vi egentlig flere synergier. Vi får, først så får vi urbant landbruk, så der har du urbant landbrukslaug, og så har vi andelslandbrukslauget, og det her, og så har du rekoringen. Altså, det så mye her som på en måte kommer sammen. Ja, det det vi prøver å få til. Også at dette, altså jeg har også en idé som ligger veldig i startgropa, som den terapeutiske delehagen som bare dyrker til fest og fanteri. Nice. Og som, hvor ikke man behøver å være medlem av noe eller betale noe for å være med, men som for alle de rekene, sære eller rare damene som går her og sånn. Det viktig å... Så det har jeg lurt på å prøve å få til en sånn liten flekk. Mm. Men jeg tror at de bydelsmødrene tar noe av den. Så, men jeg har ikke sett dem så mye etter at alle ungdommene forsvant. Valnøtt tre, det var litt stilig. Ja, det er vanskelig å vite hvor gammel den men det masse valnøtter på den. Ja. Så den må vi komme og høste litt valnøtter av når det klart. Og oppformere den. Den var det nok den fineste valnøttre jeg har sett i Norge, altså. Se hvor mange valnøtter der. Men det litt overraskende at det så mye på den, for jeg har hørt at du skal helst ha to for å få valnøtter. Så kanskje er det noen som har et annet sted. Kan være noe annet her i nærheten. Kan være flere. Stilig. Akkurat nå så driver de og skal sette på sånn robotstøvsuger, holdt jeg på å si, gressklipper. Ja. Så de driver og retter opp bedd og graver ned tråd. Og så noen barn på tur. Ja, som det skal være. Ja. Noen som driver og gjør klar bedd til neste år. Ja. De gutta trives. Nice. Og så snakket vi da med Natur videregående om den dyrkingen, men også at det hadde vært fint med et felt med korn. Kanskje forskjellige typer korn. Man lærer av å komme på sånne steder. Ja, for det jo litt det skal være. Det skal være en læringsarena for de som bor her også. Så, men det mulig Natur videregående kommer inn og tar noe grønnsaksdyrking her, og da tar de ganske mye, tror jeg. Mm. Så det nok plass for å utvide litt? Ja. Altså, det plass for flere aktører, men vi vil gjerne ha plass til de små og morsomme også. Ja. Så jeg har litt is i magen og satser på at det kommer folk til neste år også. Nå har du fått ligge så i fred. Det jo Mathisen, altså de bodde jo her, og det Mathisens stiftelse. Svigerinna mi som vokst opp i blokkene, de var aldri her. Nei, det var høye gjerder og vakthund og åpent sånn litt grann på søndager for omvisning, tror jeg, inne. Spesielt inviterte, tror jeg. I hvert fall, så hun hadde aldri vært her. Ja, men nå det jo museet som forvalter det.
I forrige uke så hadde vi jo nasjonalballetten på telttur I hagen. Her hadde nasjonalballetten forestilling da, ned på den plenen. Riktig. Ja. Fin rosesamling her, ja. Dopsbjørken. Ja. Den plantet I 1827. Ja. For en eller annen som ble døpt da. Riktig. Ja, nå den helt død. Se her, Hasseltunnel. Altså, ja, her har de begynt å lage sånn heroinopplegg og sånn også. Stilig. For unger på høsten. Wow. Og sånn kan det bli, liksom. Så vakkert kan det bli. Hvis du planter og passer på, for her har de holdt på vedlikeholdt I mange år. Ja. Det litt sånn porter og gjerder og sånt som låst om natten, men man kan komme seg ganske inn her. Det liksom botaniske hage nummer to, dette. Eller kan bli det I fremtiden. Det jo museet og historien som på en måte bærer det, og som gjør at det får lov å være det smykket det. Det litt sånn uvanlig form på den dammen her. Ja, det sånn eldre. Men dammen har også vært større og mindre og sånn. Det riktig. Og det har ligget en dam der nede. Mm-hmm. Altså, jeg lurer om det sothønsunger, men jeg har ikke sett noen voksen sothøns. De har den der nikkinga som sothønsen har. Mm. Og så var det noen som sa, ja, de foreldreløse. Åh. Men de skal jo ut på trekk. Finner de veien uten mor og far? Godt spørsmål.